Da skal jeg vise dere flashkit.com. Det er et nettsted der de har egentlig masse forskjellige greier, men de har også lydeffekter som du kan bruke i filmer. Det er gratis. Og jeg skal nå vise hvordan vi laster ned lydeffekter herfra. Du har selvfølgelig et søk, men det enkleste synes jeg er rett og slett å gå inn på Sound Effects oppe i høyre hjørne her. Og hvis jeg klikker på den, så får jeg da noen kategorier her. Som du kan da bla deg gjennom. Vi kan for eksempel ta people, mennesker. Så har vi da en underkategori her igjen på de lydeffektene. Det kan for eksempel være ulike lattere. Klikker på den. Og så har vi lydeffektene her. Her er det veldig greit, for her står det da hvor lang lydeffekten er, sånn cirka. Og jeg kan høre på de før jeg laster de ned. Så kan du høre her. Sånn var den. Ja. Den likte jeg veldig godt. Så da klikker jeg på den. Da kommer jeg til en ny side her. Hvis du nå tar et vanlig venstreklikk på den her nå, så vil den bare åpne seg i et nytt vindu, og du får en spiller opp. Men jeg skal jo nå laste den ned. Så det jeg gjør da, det er at jeg høyreklikker på download MP3. Så tar jeg lagre mål som. Så finner du en fornuftig plass du vil lagre den. Og så lagrer du. Nå lager jeg den på skrivebordet. Så det er jo den fila her. Det er jo den latteren. Så det er sånn du laster ned fra